der et par år før du bestemte deg for prestestudiet. Grunnen var at jeg var, og for den saks skyld fortsatt en elendig sjåfør, og at Malianersveien feilet meg innskrevet for at jeg ikke skulle nå frem til konfirmasjoner og visitaser på egenhånd. Så fant man deg, som er verdt å vite om biler og bilkjøring. Jeg kom alltid til rett sted i tiden.